oppe den siden, så står vi nede ved utgangen der, eller litt oppå der, og så kommer det en og en fram. Vi roper dere fram. Og det er ikke så nøye om det ikke kommer i nummerrekkefølge. Så da stopper vi litt, og så må du løpe litt med dem, og så må vi se litt på, da står vi der og prater med dere. Thank you.
Match me explode, hva kan du si om, er det hingst eller hoppe? Det er en hingst. Det er en hingst, ja. Hva kan du si om den? En liten friskus. Ja, den var jo kjempefin da. Ja, veldig fin. Ja, så det noe dere har hatt lenge, eller? Vi har laget den selv, holdt på å si. Ja, ja. Har fått gjort mye med den, eller? Ja, vi har håndtent den, sånn som vi har pleid å gjøre med unge hestene. Og... Ja. Men den er jo litt utfordrende med at den er ganske sprek da. Ja, ja. Må være det, må det ikke det? Ja. Hva sier du? Dere har fått tomkjørt mye? Ja, vi er ferdig med for lenge siden. Vi... Ja, kjørt også dere kanskje? Ja, vi ligger litt foran Jonas Vevle, og det er det viktigste. Det har noen å konkurrere med, skjønner jeg. Ja. Dette her er en kjempefin hest, dette, ikke det? Ja, veldig fin, og veldig kjekk å kjøre med også. Ja, du har halvsøster som er et år eldre, eller halvbroren? Ja, halvsøster. Halvsøster, ja. Så der kjenner du igjen noe i denne her enn den andre, eller? Ja, denne er litt friskere. Er det, ja. Det er en kjempefin hest, er ikke den? Jo da, med helt annet gemytt. Ja, ja, ja. Og det har vært grei å drive med hele tiden. Og... Ja.
Så da har dere to travere på gang det nå da, ja. Skjønner jeg. Fremtiden klar. Ja, ja. Da får jeg lykke til. Tusen takk. Ja, tror du det Gulltina, var det det? Nei, dette Dag Shumi. Er det det? Foran Gulltina. Ja, ja. Hva kan du si om denne? Dette en hoppe som vi kjøpte hos Nils Dagestad. Ja. Og var heldig å overta denne, ja. Og så mamma han sju var blessa. Og så har den en pappa som heter Borko din. Ja. Ja. Den født 30. mai, og en snill og fornuftig hest. Ja. Har du fått gjort noe særlig med, eller fått jobba med? Ja, den har vi tømkjørt i faktisk bare 2 uker. Ja. Men den tar det fint. Den fornuftig og løfter på bein. Og, ja. Lettlært da, skjønner jeg. Veldig. Reiser hit i dag på bil og... Rett innpå. Det har vi også øvd på. Ja, ja. Alt skal øves på, si. Den fornuftig og grei. Ja. Så da du godt fornøyd, skjønner jeg. Ja. Så det bare håper jeg får en fin sommer og at jeg kan komme igjen til høsten da, og begynne å trene. Ja, kanskje den kan ses på auksjonen. Se det, skal ha litt. 7. september. Ja, det her var sikkert mange som vil ha den her fine hesten. Ja. Da får jeg ønske deg lykke til med. Takk. Dette var Gulltina, ja. Hva kan du si om henne da? Ja. Gulltina er etter en hoppe som heter Raptira, som vi kjøpte og bedekket med Borko din. Ja. Og da fikk vi denne, 8. mai i fjor. Det er en veldig snill hoppe, men den er litt våken. Ja, ser det på den. Sånn at vi tar den litt pent. Ja. Den er tømkjørt noen ganger, men vi ville ikke gjøre det i dag. Hun skal bli litt mer vant til det først. Ta skritt etter skritt for skritt. Tenkte det. Ja, men denne her er oppdrettet på selv, denne her altså. Denne har vi laget og er oppdrettet på. Ja. Vi er veldig glad for den, for vi synes at det er en fin hoppe. Ja, står fint på beina. Og... Ja, så... men det er mye og mange inntrykk, så vi må ta det litt pent med denne. Reise hit i dag og gikk fint på bilen denne her også. Ja, det gjorde. Og de er veldig avhengige av hverandre, og det skal de få lov til å være til de liksom er trygge. Det er man bare unger enn det, ikke det? Ja. Ja. Skal selge på Aursen her også, eller? Det var tanken. Ja. Ja, det var tanken. Så det er en fin hoppe. Ja, det var det. Det er en fin hoppe. Så da får vi håpe om å få en fin sommer da, så at det er klart en auksjon. Ja, tenkte det. Ja, lykke til med den. Takk. Kleppetrus, og det var en snill og rolig hest da. Ja, hun har vært snill og rolig fra dag 1 også. Er det du som steller med den her, eller? Ja, det er min passhest. Ja, ja. Hva kan du si om hesten ellers da? Nei, hun er grådig snill. Hun er litt egen da. Ja. Sånn stivtryne. Hun er veldig... Typisk kalblås? Ja, typisk kalblås. Det skal være litt sånn. Det begynte å bli stri allerede. Har du hatt det lenge der, eller? Vi har hatt den siden februar, tror jeg. Ja. Kjørt med da, tenker jeg. Ja, hun har vært i vogn 5-6 ganger. Ja, det har gått fint. Det har gått veldig fint. Ja. Det var ikke... Nesten sånn at hun må sitte og holde på henne. Ser du det? Eller på frem. Ja, hvis det er rolig og fint, så vil jeg frem når du kjører, altså. Ja. Ja. Så dette blir fin hest, da? Ja, vi håper på det. Ja, ja. Ja, da får vi håpe det går bra med fremover, og så at vi får en kriterievinner om 2 år. Det var det man måler, da, må ikke det? Det var målet, vet du. Ja, for lykke til med hesten. Takk skal du ha. Proff i gull, hva kan du si om henne? Nei, hva skal vi si? Hun er litt vart type, ja. Så må vi være litt forsiktig med. Ja, men altså, virker det veldig tillitsfull og fin, da. Ja, vi har jobbet mye med henne, ja. Så... Er det noe du oppsetter på selv, eller? Ja. Ja. Så du har hatt av selsvar litt der? Ja. Du er ikke så stor enda, men du kommer til å vokse. Er mora stor, eller? Ja, moren er bemiddel, så hun er sent, for hun er bare 9 måneder. Ja, da er det å ligge her ute da, gjør jeg ikke det? Jo, jeg tror det ikke. Har du fått stelt, tomkjørt noe selv, eller? Ja, 14 dager. Ja, hatt deg i vogn nå, kanskje? Nei. Så det er, ja, hun er enda litt... Ja, hun venter deg trygg, skikkelig trygg. Ja, særlig når det er litt vart, altså. Ja. Ikke ta noen sjanse på det. Men reise hit i dag på bil og sånne? Det er greit. Ja. Det er med en liten reisekammerat, så en pony. Så, ja, det er fornuftig. Ja, så hun gikk fint inn på hengen. Ja, ja. Da har jeg lært litt i dag, da, har jeg ikke det? Jo, mye nytt. Det har gått overraskende bra. Ja, hun er jo en nybegynner, altså. Ja. Mye ny inntrykk. Ja, ja. Hun har oppført seg fint opp i banen og greier. Det var ikke noe problem det. Nei, ikke veldig greit. Ja, så går planene fremover nå. Nå håper jeg får vogn på en før beitesesongen. Det er det som er målet. Ja. Bare gå sammen med mange på beite, eller? Ja, det er ikke helt avdatt hvor mange det blir. Men jeg håper at det i hvert fall blir en gjeng. Ja, så da kan han kose seg litt ordentlig sommer. Ja. Så da kommer de igjen til høsten, da er det ferdig innkjørt, regner med? Ja, det er målet, si. Det er målet. Ja. Da får du ha en god sommer og lykke til med hesten. Takk for det. Ja, Tem Teddy, hva kan du si om han? Nei, det
frisking? Ja, det er en frisking. Det er en friskus. Men ja. Han er også, han er snill, men han er litt tøff. Ja, men det er gutt, vet du, åring, så han må jo få lov til å være litt da. Han ser veldig tillitsfull og fin ut da. Ja, det er det. Han er veldig tillitsfull og... Og veldig enkel med å gjøre på gangen og sånn, og, og jeg har også hatt han i vognen et par ganger. Ja, det har gått fint også. Ja da, han virker som han er enda mer fokusert også enn når jeg tømmekjører. Ja, ja da, da har du litt mer styring på det da, når får han i vognen. Og. Han er ikke bakredd eller noen ting? Nei, jeg var litt redd for det i begynnelsen, for det at når vi begynte å tømmekjøre han, så var han veldig sånn elektrisk. Ja. Men så, det ga seg etter ganske kjent. Ja da, så det blir mye nytt for seg hest da, i førstninga. Ja, jeg merket jo det i dag også. Han, han var mye nytt for han, men han synes det er gøy. Ja. Har du hatt den lenge nesten, eller? Ja, jeg kjøpte den av Jan og Nuste Enger i, akkurat når de skilte han fra moren. Ja, så du har hatt den hele vinter? Ja. Og på bilen hit i dag? Nei, det har gått veldig bra. Jeg hentet jo han, når jeg kjøpte han, så hentet jeg han borte på Østland, borte i Jarlsberg. Ja. Og kjørte tilbake igjen, og det gikk tålig bra. Da hadde han med en selskapshest. Ja, det er fornuftig det i første tur, da. Og han har ikke vært på bil før, så blir det jo litt nytt, da. Ja, da. Men du er kjempegodt fornøyd med hesten, da, skjønner jeg. Jeg er det. Ja. Jeg håper han fortsetter sånn som dette. Han er stor og fin, og ja. Ting er tålig greit. Får han gå sammen på Hingstehavn i sommer med noen flere gutter, eller? Ja, da skal han opp på sånn fjellbeite oppe i Valdres. Å, ja, da får han... Og med andre hingster. Ja, da får han gått seg litt, da. Ja, da får han lært litt. Da kommer han igjen god og sterk, så er det bare sett spennende tid å kjøre. Ja, ja. Ja, da får han lykke til videre, men. Takk for det. Hva med nummeren sier? Ja. Ja, Gaute, var det Fabulous, var det det? Det er Fabulous, ja. Ja, hva sier du med han? Nei, det er en veldig snill krabat. Han har gått på utegang helt nå til i mars, og vi får begynne forsiktig med han. Var ikke så mye håndtert når du fikk han inn? Nei, han har ikke vært håndtert i hele tatt. Han har kun gått ute på en svære utøvermerke. Ja, og så har han bare fått leiden da? Ja, stort sett. Stått i kjettingen og børstet litt og, og sånn da, men det kommer. Han tar det veldig lett. Det er en flott hest, er ikke det? Det er det. Han er lett på tå. Det er fin type. Og... Ja, så ser han ut på turen. Han skal i sele og vogn et par ganger før vi slipper han på beite nå i juni. Ja, ja. Så her blir det en bra hest, jeg tror, dette her. Jeg håper det. Det er jo litt spennende stemme da. Friskus er jo ikke kåret, men han var god selv, så... Ja, ja, ja. Det, genene ligger der. Ja. Ja, så da er planen for å få den i vogn, og så er det hingstebeite, og så er det klart til høsten? Ja, da er det full trening fra september av. Ja, da får du lykke til videre med den. Tusen takk. Elsås-stjernen. Det blir en stjerne etter, tror du? Ja, gjør det kan det bli. Du må være optimist. Ja. Hva slags hesten er en grei hest, eller? Ja, han er veldig grei. Han er litt skeptisk, men ellers veldig grei. Ja, men det blir jo tilvendet seg. Det er mye nytt sånn for han, er ikke det? Jo, han har stått der en måneds tid, og han kom, så var han veldig redd. Ja, han kom seg veldig på, på den korte tiden. Har ikke vært hantert mye når, før du fikk den, da? Ikke så mye. Nei. Så han tar lærdom fort? Ja. Ja. Hva er planene fremover nå? Skal dere... Nei, nå må vi få en sele. Nå har jeg tatt sele på seg to ganger, så vi må gjøre litt mer det. Ja, det gikk fint det å få hodedag og greier her. Ja, det var ikke noen problem. Nei. Nå er det vel bare å tømkjøre etter. Ja, en leier og en kjører, så går dette sånn bare det. Ja, så var det fint. Ja. Så få på en vogn litt før dere slipper ut. Ja. Ja. Ja, så det er en trivelig hest, hvertfall ser veldig blid og trivelig ut da. Ja, han er veldig grei. Ja. Så her får eieren en fin hest? Ja. Ja, da får vi håpe det går bra med den videre, da. Så får vi ønske en lykke til. Ja, takk for det. Slantimi, var det det? Ja. Hva kan du si om han da? Han er en ung herre, frisk herremann. Ja, litt kranglete. Ja, han er litt bøs. Ja, han er jo sånn som ungdommen er, ikke det? Ja, han skal jo være det da. Han ser veldig trivelig ut, er blid og sånn. Han er veldig blid og... Ja, oi sånn. Folke, så har du vel nå, gutten. Er det noe dere har hatt på stallen lenge, eller? Nei, han har stått der i halvandet måned. Ja, var han mye, mye stelt med når dere fikk den, eller? Ja, det var... Hun var tømkjørt mye og løftet på beina, så han er forholdsvis mye rotert. Ja. Har de tomkjørt? Har de kjørt med dere, kanskje? Ja, han har hatt vogn på seg. Ja. Det har vært litt utfordringer med det, men han begynner å komme seg. Han var litt tøff når han kom i vogn? Ja. Var han litt bakredd, eller var det bare at han bare skal prøve seg? Nei, det er litt, ja, litt bøs, og du ser jo litt hvordan han holder på. Ja, ja, så han... Du gir seg ikke med frivillig med en gang? Nei. Nei, nei. Men da er det tærlig, da, er det ikke det? Jo, da. Jeg setter på det. Hva er planene fremover nå?
nå er det vel holdt på å si å få de trygge i vognen, og så er det vel beite for sesongen, og så tenker jeg at det er inn igjen og starte opp trening. Han skal gå sammen med flere andre hingster, eller? Det er jeg litt usikker på, men jeg regner med det. Ja, som får brynt seg litt, som får ta sånn energi. Ja, det er viktig. Ja, det var en kjempefin hest hvertfall, så får du lykke til videre med den. Takk for det. Ja, Gaute, du har flere åringer. Her er en som heter Lykkeli. Ja, dette er også andre avkommet til Friskus da, så... Ja. Samme eier nå, eller? Samme eier, og kommet veldig sent i gang. Den her er mye mer sky enn den andre, og redd, men vi jobber med å leie og... Store kjettinger og børste og slik. Ja, ja. Kommer i gang med. Ja da, vi gjør det. Ja. Men det er jo fin hest dette, ikke det? Det er veldig fin hest. Friskus ble jo skadet selv da, så eieren valgte å bedekke to mer. Så. Ja. For det var talent, han Friskus også? Ja, han gikk 22 og tjente 800 000 før han ble skadet, så det var en fin hest det. Ja. Ja, vi håper hesten etter lykkelig, for vi håper både eieren og du som trener blir lykkelig da, når du kommer i gang. Vi får håpe at det er en fin type, men du er veldig mye mer sær, så du trenger mer tid og blir trygg på alt i sammen. Ja da, da må vi bare legge arbeid på, så får lykke til videre. Tusen takk.